jeg er på vei til farmor, for jeg skal hjelpe henne å handle noe greier og sånn. God morgen. Guro, som lot døra stoppe da. Jeg er på vei til jobb, men jeg har tatt med meg badetøy på jobb i dag, for vi skal å bade etter at jeg er ferdig. Gleder meg. Det blir deilig. Må ha med alt av nøkler, også bilnøkkelen, så jeg kan sette meg i bilen. For Guro er hos farmor og henter en handleliste. Jeg er på badet, fordi at jeg skal finne en strikk, fordi jeg skal sette opp liksom resten av håret her også. Pia og jeg fant ut at vi hadde veldig lyst til å bade når Pia var ferdig på jobb i dag. Vet ikke om hun har snakket om det allerede. Så vi skal gjøre det, så det blir veldig hyggelig. Vi skal spise, vi tenkte jeg og Petter og Pia skal spise på Ming først. Det var Petters forslag, så det var veldig koselig. Så da spiser vi sammen først, og så drar vi og bader etterpå. Koselig, koselig! Klokka er blitt 16:30. Jeg har ikke gjort mye siden jeg kom hjem, for å si det sånn. Jeg har løst litt sudoku, for jeg har... Oi! Fancy skygger. Jeg har løst litt sudoku, fordi jeg har fått helt illa på det. Så det har jeg gjort. Jeg har også hengt opp badetøyet mitt, for det hadde jeg glemt i går. Og siden vi skal bade etterpå, så er det greit at jeg tørker litt. Jeg skal nå ta også, straks skal jeg dra ut, for jeg skal se om jeg finner noen sko som jeg kan bade i. Fordi at der vi bader, der er det, altså, på det ene stedet er det greit. Men på det stedet vi var i går, for eksempel, så hadde det vært greit å ha bare noen sånne slippers eller noe sånt som jeg kan gå rundt på fjellet med. For det er ganske sånn skarpe steiner og sånt på det fjellet. Så jeg tenkte jeg bare skulle se om jeg fant noen billige sånn flip-flopper av noen type slag, som på en måte ikke gjør noe om å bli våte. Mens Petter skal være her, fordi vi får ny strømmåler i dag, så han kommer og skal bytte den. Så da må en av oss være hjemme. Var uten tur for å prøve å finne disse badeskoene, men jeg fant i stedet, eller jeg fant badeskoene, men... Jeg fant sånne veldig søte muffinsformer, som ser ut som sånne plantekrokker. Og de synes jeg var litt morsomme, så nå har jeg lyst til å prøve å lage noen sånne morsomme muffins eller kaker oppi. Lenge der, for den skal jeg hjem til Pia. Så fant jeg også på halv pris, så var det sånne små lys med sånne flamingoer på. Og det passet veldig fint til en video som vi skal lage i løpet av sommeren. Så... fant jeg Rustav, vet du, Rustav svikter aldri. Jeg kjøpte to par med sånne flip-flops som det her, for selv om ikke vi kan bade i de her, så kan vi i hvert fall gå med dem helt til ned til vannet, uten at de blir våte og ødelagt og sånn. Så det her er det paret som jeg kjøpte til Pia, de kostet 30 kroner. Så Pia får sånn mønstret det. Mens jeg kjøpte helt svarte til meg selv, så kjøpte jeg også veldig sånne solide flergangsbruk plastglass, som jeg tenkte kan være greit å ha med når man skal bade. Kjøpte jeg noe mer? Ja, for rusta også. Sånn neglelakkfjerner som du stikker fingeren oppi. Til 15 kroner. Jeg bare, ja takk. Vi er nå i byen fordi vi har bestemt oss for at vi skal dra og spise på Ming i dag. Altså, det har vi snakket om hele tiden, men jeg måtte le av meg selv i sted, for alle sammen har snakket om Ming i hele dag, mens jeg har tenkt kombo. Så Petter var sånn, å, kan du ikke bestille bord? Jeg bare, trenger ikke bestille bord, og bare sånn. Ja da, så, men nå... Få med. Med det? Åja. Den der? Paviljongen, er det det til? Ja, det er også noe. Ja, uansett. Nå skal det bli godt med mat, vi er veldig sultne. Og så skal vi bade. Ja. Moss var på Hollywood Walk of Fame, eller hva det heter. Vi vil også ha sånn stjerne, som du skal stå Norwich-fins på. Ja. Are we at the end?
Vi har en bursdag i dag. Lone Marie har bursdag i morgen. Så gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Vup, vup. Nå har vi vært og spist en fantastisk god middag. Yes, tusen takk for maten, Petter. Ja, tusen takk for maten, Petter. Vi har tatt litt bilder i kirkeparken. Pia har drivet og tatt bilder av meg og Petter. Yep. Jeg fikk frieribildet som ikke tels for at det var ikke noe frieri. Nei, men... Så har vi et bilde tilfelle vi trenger, eller? Og nå så har vi slippet Pia, og... Egentlig ikke, men... Eller vi skal slippe Pia, vi står utenfor hos Pia. Men jeg tror faktisk vi avslutter nå, fordi at jeg skal tidlig opp på jobb i morgen. Og klokka har blitt 10 allerede. Ja, så det ble ikke noe bading, men vi skal bade i morgen når jeg er ferdig på jobb. Ja. Så en kort dag i dag, men, eller dagen har vært like lang som alltid, men det har ikke skjedd så mye da. Nei. Men vi sier tusen takk for i dag, håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Mwah.